Jeg vil takke utenriksministeren for svaret. Jeg tror vi deler mye av den samme analysen om situasjonen i Russland. Da vi deltok på luftmaktseminaret i Trondheim i februar, så var det en av analytikerne der med god Russland-kunnskap som omtalte Russland som den litt, hva skal man kalle det, han kalte det vel egentlig den litt ustabile naboen på den andre siden av gjerdet, og det synes jeg for så vidt er et ganske godt bilde. Det er mye som går i god retning og i bra retning i Russland, men det er også mange ting som gjør at vår oppmerksomhet må rettes ganske kraftig i forhold til særlig menneskerettighetsspørsmål. Så utenriksministeren nevner selv mange av de trekkene som går i feil retning, og jeg tror det er ganske viktig at norske myndigheter er ganske klare på hvordan man skal få engasjert russiske myndigheter rundt disse spørsmålene. Vi har et veldig godt bilateralt forhold til Russland, og det strekker seg over mange felt. Det er bra. Det betyr altså at vi har et bredt samarbeid, noe som jo gjør at mulighetene for å ta opp denne type spørsmål også bør være til stede. Det kan være rom for et enda mer systematisk menneskerettighetsengasjement i forhold til Russland, og da vil jeg særlig trekke fram to ting. Det ene er å engasjere det offisielle Russland i oppfølging av blant annet dommer fra den europeiske menneskerettighetsdomstol, og også resolusjoner fra Europarådet. Vi hadde jo som sagt disse samtalene da vi var i Russland, og behovet fra de vi snakket med i Russland for at det skjer en reell dialog. De var faktisk inne på at det var bedre med ingen dialog enn en proforma dialog. Men det å få til en reell dialog som må engasjere russiske myndigheter, fordi det er der problemet i hovedsak sitter, det var de veldig opptatt av. Det andre er også å øke samarbeidet med og støtten til menneskerettighetsorganisasjoner og media, de som faktisk bidrar til å drive utviklingen framover. Menneskerettighetsforsvarere kjenner vi til mange av fra Russland, og det er også viktig at vi klarer å støtte opp under disse kreftene. Det er de som også vil komme til å bli innflytelsesrike dersom regimet som nå sitter på et eller annet tidspunkt skulle sprekke opp. Og da er det jo mange konkrete ting man kan gjøre. Man vet jo for eksempel at Helsingforskomiteen driver langs særlig 3 linjer: menneskerettighetsovervåkning, prosjektstøtte og menneskerettighetsundervisning. Og det er fullt mulig også for norske myndigheter å vri mye av sin støtte også i retning av dette. Nettopp fordi at dette er viktige ting som kan bidra til at menneskerettighetssituasjonen blir bedre i Russland. Det er i en klar norsk interesse, og det er ikke minst i interesse for borgere i Russland som i dag opplever at det sivile samfunnet krympes, at menneskerettighetene ikke er universelle, de opplever vilkårlighet og maktmisbruk, og det bør vi som et naboland prøve å bidra til å forbedre.